så har det nesten ingen vær. Innfør snakke, snu seg og gå. Hvor de alle, hva gjør det så? Hva gjør det så? 169 og mange med makt. Andre har lite å si, noen på jakt. Blir midtpunkt og kjendis, gjør en mediestønn. Fasaden må pleies, politikken for sønn. Jeg skikkelig for sønn. Vi Folkestyrets høye borg, og alle lobbyistenes viktigste torg. Det kan gjøres på løpende fond, ledet av presidenten stødige hånd. På hans sted et givende jag, et pulserende sted. Besøkende møtt med stor interesse, fotfullt av den kritiske presse. Den kritiske presse. Et ekte eldorado for alle som vil. Gjør du jobben, ja, da får du det til. Så kjære løvebakken, hvem skal du få? Et talerør og ledes gjerne før og nå. Ja, før og nå. Vi Folkestyrets høye borg, og alle lobbyistenes viktigste torg. Det tar gjøres på løpende på.